Hei. Mitt navn er Tatjana Kielland-Samoyloff. Og jeg er førsteamanuensis i norsk ved Institutt for lederutdanning på NTNU. Derfor den Folkevibyrutikk for noen uker siden spurte meg om jeg kunne formidle en Klassequiz, så gikk mine første tanker til gamle kjente. De gikk til Huset Bodenbruchs av Thomas Mann og de gikk til Gamman og Worsa av Alexander Kielland. To familieromaner som jeg har skrevet doktoravhandling om og som jeg er veldig, veldig glad i. Når jeg nå slår det opp i Gamman og Worsa, føler jeg meg umiddelbart hjemme. Jeg trer inn i den germanske äh, stuen og føler meg hjemme. Umiddelbart. Jeg føler en viss trygghet. Jeg liker å sitte der i sofahjørnet og høre på mellom de enkelte karakterene. Men da jeg tenkte meg om og kjente etter, så slo det meg at det ikke var hjemmefølelsen som fant resonans hos meg akkurat da, midt i den tiden Norge hadde stengt ned pga. korona. Nei, det var heller en følelse av å være fremmed i verden, En følelse av at verden var uvirkelig. Og ikke minst en fornemmelse av frykt eller angst. En utrygghetsfølelse. Det var altså ikke kjelleren eller mannen som snakket til meg, men nei, den som talte til meg med stadig mer påtrengende styrke og banket på min indre bevissthet, det var, som man ser rundt meg her, Frans Kafka. En tysk-tsjekkisk-jødisk uh, forfatter som levde på begynnelsen av 1900-tallet. Ingen har maktet å gi uttrykk for det moderne menneskets angst og fremmedhet i verden som han. Han har til og med fått et adjektiv oppkalt etter seg kafkaesk. Dette begrepet um, knyttes ofte først og fremst til hans mest kjente roman, eller rettere sagt romanfragment 'Prosessen'. Prosessen forteller om Josef K., som på sin 30-årsdag arresteres og stilles for den retten uten at han vet hva han har gjort. Hvem som har anklaget ham, eller hvordan i verden han skal forsvare seg. En eller annen må ha ført falsk vitnesbyrd mot Josef K. For en morgen ble han arrestert uten å ha gjort noe galt. Som den første setning fra prosessen lyder så berømt. Når vi står overfor et byråkrati som vi ikke forstår, som framstår som marerittaktig og labyrintisk, der vi aldri forstår hvor maktsentrumet ligger, da sier vi gjerne at det er kafkaesk. Men det kafkaeske er egentlig særlig knyttet til stemningen hos Kafka og til skrivestien hans. Det er dette drømmeaktige eller dette marerittaktige i hans prosa som er, er betegnende for det kafkaeske. Når vi leser Kafka, så kan vi ikke forvente at vi får en, et vanlig narrativ med en begynnelse, midt og en slutt. Vi kan ikke forutse handling heller. Det er ikke noe ordentlig flott i hans prosa, som vanlig. Vanligvis. Vi kastes heller inn i et mer en assosiativ tankestrøm som følger drømmens eller mardrømmens logikk. De Assosiasjonene er altså heller ikke logiske. Alt kan skje, og alt er bare veldig, veldig fryktinngytende. Når man leser um, faglitteratur om Kafka og biografier om ham, så er det veldig tydelig at han ikke var en av de forfatterne som satte seg ned og planla sine romaner eller fortellinger. Men at han var drevet av en slags trang etter å skrive. At han hadde et enormt og Både elskerinnen hans og, og venner beskrev ofte at, beskrev ofte at um, at Han skrev, han skrev på natta. Han var forsikringsbyråkrat. han jobbet for et forsikringsbyrå på dagtid, Og så skrev han på natta sånn, på nesten sånn manisk vis. Og det sies også at flere av hans fortellinger ble til i løpet av en eneste natt. Så det er en slags tankestrøm som vi kastes inn i. Og Dette uttrykksbehovet og denne skrivestilen det gjør også hans frosa veldig personlig, og mange har lest. Kafkas tekster i lys av hans biografi. Hans oppvekst med en autoritær og voldelig far. Hans erfaringer med menneskelige lidelser fra byråkratlivet i et forsikringsselskap. Hans opplevelser og, ja, og refleksjoner om første verdenskrig og siden den stigende antisemittismen i Tsjekkia, som etter hvert førte til at han immigrerte til Berlin mot slutten av sitt liv. Jeg kan med en gang at jeg faktisk ikke er interessert i Kafka sitt liv. Jeg er ikke interessert i å sette hans litteratur i sammenheng med livet hans. Det er mange som har gjort. Jeg, hva Kafka tenkte da han skrev sine tekster, er veldig, ja, kan noen andre beskjeftige seg med. Det er ikke av min interesse. Jeg er ene og alene interessert i hvorfor Kafka talte til meg da Trondheim Folkebibliotek tok kontakt med meg for noen uker siden. Det er heller ikke en av Kafkas mest kjente romaner eller fortellinger, sånn som 'Prosessen', eller 'Forvandlingen', hans mest kjente uh, fortelling, som jeg har tenkt å snakke om i dag. Nei, Jeg har funnet fram en litt mer obskurt siste, Et av de siste stykkene hans skrev, um, Det er en fortelling som heter for 'Debaouh' på tysk, eller 'Hie' på norsk. Og Jeg har funnet her i 'Hie' og andre fortellinger den ligger også gratis ut på Nasjonalbibliotekets nettsider. Som sagt, en av Kafkas siste fortellinger den ble forfattet en gang mellom 1923 og 1924. Og den ble, ble utgitt postumt i 1928 for første gang. Det er denne fortellingen som, jeg skal, som heter dette skal kretse rundt i foredraget. Og jeg vil begynne med å lese begynnelsen. Her. Jeg har selv bygd tida, og det virker vellykket. Utenfra er det egentlig ingenting annet å se enn et stort hull. Dette fører imidlertid i virkeligheten ingensteds hen. Alt etter et par skritt støter man på naturlig, fast berg. Jeg vil ikke rose meg av å ha utført denne listen med hensikt. Den er snarere resten av et av de mange forgjeves byggeforsøkene, men det forekommer som fordelaktig å la dette ene hullet være igjen. Mange list er riktignok så fin at den ødelegger seg. Selv. Dette vet jeg bedre enn noen annen, og det er visstlig også dristig å la dette hullet henlede oppmerksomheten på at det her finnes noe som det er verdt å etterforske. Men den som tror at jeg er feig og bare av feighet har bygd hiet mitt, tar feil. Ved tusen skritt fra dette hullet ligger den egentlige inngangen til hiet, skjult under et lag mose som er til å løfte opp. Så hvem og hva har vi her? Jo, Det er en monolog som er framført av et dyr. Så det er en av mange av Kafkas dyrefortellinger. Vi får aldri vite hva slags dyr det er, men det er et dyr som lever under bakken. Kanskje en grevling. Og det er dette dyrets tanke som vi forfølger. Det som framgår av dette utdraget, er at tankene til dyret er festet ved tida. Og Vi kan godt si at ähm, dyret er besatt av dette hiet. Det er alt han tenker på. Og Dyret er stolt over hiet. Det kommer også fram her. Det virker godt. Hiet er godt skjult under bakken. En falsk inngang forvirrer mulige inntrengere, mens en ekte inngang er gjemt under et lag med mose. Vi forstår fra begynnelsen av at hiets viktigste funksjon er å tilby sikkerhet fra ulike farer. Og I løpet av fortellingen så får vi et stadig klarere bilde av Fie. Det er et enormt underjordisk labyrint med et hovedrom. der all Proviant er lagret den såkalte Og Fra denne plassen så går det ti underjordiske ganger, som også uh, fører til ulike mindre rom. Stoltheten over hiet når vi leser videre. i virker velbegrunnet. Det er imponerende det dyret har fått til der. Og arbeidsinnsatsen må ha vært enormt. Han uh, det blant annet hvordan han bruker pannen for å glatte til uh, veggene i, i, uh, i denne underjuriske, dette underjordiske labyrintet. Så et imponerende byggvei. Men allerede fra starten av så innvarsles det også det som kommer til å prege denne fortellingen. Uansett hvor raffinert dyret er og uansett hvor godt dyret planlegger, kan det ikke beskytte seg fra det som er uforutsett og tilfeldig. Det planlagte og det tilfeldige tematiseres gjennom hele fortellingen. Så var hullet som fungerer som avledningsmanøver, ikke planlagt? Nei, det har oppstått som en ren tilfeldighet, men utnyttes nå for å villede mulige fiender men den tilfeldigheten som kan føre til et heldig avledningsmanøver, kan også bli skjebnesvanger. Mange list er riktignok så fin at den ødelegger seg selv. Dette vet dyret bedre enn noen andre. Så dermed er vi fra starten av kommet inn i kjernen på denne fortellingen. Det vi dras inn, er dette dyrets tanker om de mulige farene, og de, disse tankene blir stadig mer Paranoide. Som leser suges vi inn i en tankespiral som er utrolig urovekkende og samtidig komisk. Vi kan også merke oss at uh, dyret er alene i hiet. Avskåret fra verden utenfra og fra alle av sin art. Et sånn Utover i fortellingen spekulerer du det en liten periode på om man bør engasjere noen til å passe på hiet, liksom at det ikke er noen, kommer noen inntrengere. Men, men risikoen ved å prøve ved å stole på en annen enn seg selv er altfor stor. Så det eneste trygge er å være helt alene helt seg Det kan også bemerkes at dette labyrintiske, underjordiske rommet er typisk. Et typisk Kafka-rom. I hans fortellinger vrimler det av labyrinter, trapper, hus og mørke kjellere. Og Kafka også Kafkas tankeunivers er jo labyrintisk i seg selv. Kafka-biografen Reinar Stahr sa en gang at det å forske på Kafka, det er sånn som å utforske en hule der man stadig vekk oppdager nye hulesystemer. Så so, den Labyrinten som vi skal inn i, er Paranoians labyrint med angstens mange forgreininger. Handlingen hvis vi da kan snakke om en handling i denne fortellingen kretser særlig rundt tre situasjoner. som beskrives. Den første er knyttet til denne borgplassen. Altså borgplassen, Hovedrommet i dette hiet uh, der all proviant er lagret. Og det må være enorme mengder med kjøtt. som han har lagret der. Men så tenker han sånn Er det så lurt å lagre all mat på denne borgplassen? Eller er det bedre å fordele maten på de litt mindre binderommene? Og så gjør han beregninger, og så begynner han å bære alt kjøtt til de ulike små rommene. og arbeider og bærer og arbeider bærer sleper Og så plutselig så stopper han opp og tenker sånn Å, oh, gud. Men er fordeling riktig, og han gjør nye beregninger? og går gjennom hele den tankeprosessen en gang Til til han til slutt følgelig, finner ut at ett må være tilbake til borgplassen, så han tar maten tilbake til borgplassen. Og Det er den typiske tankelogikken til dette dyret. Den andre situasjonen som bruker ganske mye plass i denne fortellingen, er når dyret forlater hiet. Altså, vi må der, selvfølgelig se for oss hva det innebærer å forlate dette hiet. Hiet er godt skjult under dette laget med mimose. Det er så sjelden at dyret går ut at det liksom har vokst sammen med jordflaten der oppe. Så det å løfte opp ähm, inngangen til hiet betyr jo at man potensielt sett avslører hvor hiet ligger. Så det er enorme farer forbundet med det. Men innimellom så må han ut både for å få litt mer proviant og også for å bevege kroppen. Altså for det er jo liksom måte den bevegelsesfriheten i dette, dette labyrintet, selv om det er stort. Er ikke er stort nok. Så han drar ut, og liksom første minuttet i friheten føles godt. Men så begynner han å tenke på hiet igjen. Og da går han til en sånn utsiktsplass uh, for å overvåke inngangen til hiet. Og passe på at det blir trygt å komme inn. Og Det er derfor jeg vil lese et utdrag til. Um, så duret befinner seg nå ved utkikksplassen og forbereder sin nedstigning til hiet igjen. Og Grunnen til at jeg veger dette utdraget, er både fordi det illustrerer angsten på fortreffelig vis, men også fordi det illustrerer komikken i denne teksten. For det er, en veldig, det er noe morsomt med paranoia også. Og den viser også veldig godt Kafkas språklige virtuositet. Altså han, virkelig, han var en ordkunstner som legger gjerne merke til ordverket og rytmen i språket og den energien som ligger i språket. For den er virkelig nydelig. Så da leser jeg. Og jeg forlater min utkikksplass og er trett av livet i det fri. Det er som om, jeg, som om jeg ikke har mer å lære her, verken nå eller siden, og jeg har lyst til å si farvel til alt her, gå ned i hiet og aldri komme opp mer. La tingene gå sin gang og ikke oppholde dem med unyttige iakttagelser. Men nå er jeg vant til å vite hva som går for seg over inngangen, og derfor er det meg en plage å skulle gjennomføre den nærmest oppsiktsvekkende nedstigningen. Og så ikke vite hva som foregår bak ryggen min over den lukkede falldøren. Jeg prøver meg fram i stormfulle netter ved å kaste buttet raskt ned, og det virker vellykket. Men om det virkelig er vellykket, vil det først vise seg når jeg selger godt ned. Det vil vise seg, men jeg vil ikke få vite det. Eller rettere sagt, jeg vil få vite det, men for seint. Jeg lar derfor være å gå ned. Jeg graver, naturligvis i tilstrekkelig avstand fra den virkelige inngangen. en Den er ikke lenger enn meg selv og lukket med et moseteppe. Jeg kryper ned i graven, dekker den bak meg og venter omhyggelig. Regner ut kortere og lengre tidsrom til de forskjellige tider av døgnet, kaster derpå mosen til side, kommer fram og registrerer mine iakttakelser. Jeg gjør de forskjelligste erfaringer, både gode og dårlige. Men en alminnelig lov eller en ufeilbarlig metode for finner jeg ikke. Følgelig har jeg ennå ikke steget ned i den virkelige inngangen, og jeg er ute av meg fordi jeg snart likevel må gjøre det. Jeg er ikke langt fra å bestemme meg til å begi meg på vandring mot det fjerne, gjenoppta det gamle trøstesløse liv som ikke bød på noen trygghet, men vært en eneste uoverskuelig mengde av farer. Hvorfor er det enkelte faren ikke var så lett å skjelne og, og bli skremt av, som når jeg sammenligner med trygge hi med tilværelsen ellers? Riktignok ville en slik beslutning være fullstendig tåpelig. En følge av at jeg selv har levd altfor lenge i den sanseløse friheten. Fremdeles tilhører hiet meg. Jeg behøver bare å ta et skritt, og jeg er trygg. Og jeg river meg løs fra alle mine tvil, løper ved høylys dag rett mot døren for å løfte den opp, men jeg får meg likevel ikke til å gjøre det. Jeg løper forbi den og kaster meg med hensikt inn i en tårnebusk for å straffe meg straffe meg for en skyld som jeg ikke kjenner. Men nå må jeg til syvende og sist innrømme for meg selv at jeg har rett. Det er virkelig umulig å gå ned i hiet uten å prisgi, i hvert fall for en kort stund, de dyreste jeg eier og prisgi det for alle på marken, i trærne og i luften. Og faren er ikke innbilt, men i høyeste grad virkelig. Det behøver slett ikke å være noen egentlig fiende som jeg frister til å følge meg. Det kan godt være et hvilket som helst uskyldig lite vesen, et hvilket som helst motbydelig lite vesen, som av ren nysgjerrighet følger etter meg, og dermed uten å vite at det blir anført for hele verdens angrep på meg. Men... Det behøver ikke å være det heller. Kanskje er det, og det er ikke min del. Nei, i mange hensyn er det verre. Kanskje er det en av min egen art, en kjenner når det gjelder velbygde hi. En eller annen bror fra skogene, en som elsker fred, men som er en doven slusk som vil bo uten å bygge. Om han nå bare... Om han med sitt skitne begjær bare oppdaget inngang, om han bare begynte å løfte mosen, om det nå bare lyktes for ham, om han så bare tvang seg inn istedenfor meg, og om han da kom så langt at jeg fikk et siste glimt av bakdelen hans Da skulle jeg endelig styrte inn, en frigjort fra alle betenkeligheter, kaste meg over ham, bite ham i hjel, rive ham i stykker, jigge ham tom og legge kadaveret hans sammen med hele mitt øvrige bytte! Ja, da ville jeg Jo, og det er hovedsaken, igjen være inne i hiet mitt! Da ville jeg kanskje beundre labyrinten, men først og fremst ville jeg trekke moseteppet over meg og hvile, hvile for resten av livet mitt. Vi må se det klart for oss. Det er en uhyre dramatikk i fortellingen. Og det er også en veldig visuell beskrivelse. Vi ser jo formelig for oss hvordan dyret kaster seg inn i tårnebuskene. Vi ser for oss hvordan han bygger dette, denne forsøksgraven og gjør sine, øhm, sine forsøk for å planlegge nedstigningen. Men på handlingsplan så skjer det jo ingenting. Alt foregår inn i hodet hans. Det han ser for seg, er et mangfold av fader. Og Vi kan også merke oss hvordan dyret går fram på systematisk, nesten vitenskapelig vis når han prøver å finne ut hvordan nedstigningen skal foregå. Men det er ingen vitenskap som hjelper. Det er for mange mulige faktorer. Og ikke minst er det for mange tilfeldigheter som spiller inn. Jeg kan avsløre at dyret kommer seg ned i hiet igjen. Det tar bare litt over ti sider. Um, og når dyret da kommer tilbake til labyrinten sin, går han gjennom sine ganger, han beundrer hiet sitt, men så Så skjer det mest utrolige og det som gjør at dyret går helt fra konseptet. Det hører en lyd. Det er ikke en høy lyd. Det er en slags vissling. Det er en sånn hysling. Det er ingen som egentlig kan høre det, det er bare den som har bodd i dette hiet kjempelenge, som kan høre denne lyden som er innenfor bergveggene. Men han hører det. Og han greier ikke å la være å tenke på det. Hans hovedtese går ut på at det her er noen smådyr som har bygget små ganger um, i bergveggen. Og at det, det har ført til at det er en sånn luftstrøm som går gjennom veggene. Det er hans hovedtese, og det er veldig ufarlig. Men han greier ikke å få ro. for Hva om det er noe annet? Hva om det er et større dyr? Var det en av hans egen art som holder på å bygge et eget hi vekk i vekk med hiet? Dyret dyr blir helt gal av denne tankegang og begynner å grave. Han begynner å rive ned vegger for å finne opphavet til denne luden. Han prøver å finne hvor luden liksom, kommer fra opprinnelig, men han finner ikke noe sentrum. Det kommer litt Lyden er likedan overalt, og han graver og graver. og graver, og graver, Helt og helt usystematisk. Så det er ingen vitenskapelig framgangsmåte her. Nei, Alt skjer bare av ren impuls og drevet av angst. Noen ganger så våkner han med den ene poten inni bergveggen. liksom det han har gravet fram jord. Så han ødelegger på sett og vis sitt eget tid, og han greier ikke å slippe denne tanken. Og der slutter fortellingen. Den slutter ikke fordi den er ferdig, men den slutter fordi Kafka bare ikke blir ferdig. 'Fortelling' slutter mitt innsetning. faktisk. Det er hans uh, venn Max Braath som skriver ferdig fortellingen. Lager en passetning på slutten for å avrunde det hele. Men vi vet egentlig ikke hva som skjer med dette dyret. Og det spiller, ikke rolle. Det spiller ingen rolle hvordan denne fortellingen avslutter. Fordi Kjernen er angsten. Kjernen er paranoiaen. Det er en av Kafkas ufullendte fortellinger det fanns mange og tekster som egentlig skulle bli brent etter hans død, men man tok ikke så mye hensyn til ønskene til forfatteren og ga dem ut likevel posthumt. Hie er en av de fortellingene som forskerne har påstått er seigbiografiske. Og jeg kunne nå sikkert ha gått den veien og prøvd å trekke forbindelser mellom denne Sj og Kafkas tuberkuloseinfiserte lunger som tok livet av ham i en alder av 40 år. Men min tolkning knytter seg heller til en annen tradisjon. Hie er som de fleste av Kafkas tekster en parabel, altså en lignelse. Det er en lignelse over det moderne menneskets forhold til tid. De moderne angst, det moderne menneskets angst. Eller det som sosiologen Ulrich Beck har kalt for det moderne mennesket i risikosamfunnet. Som sagt så jobbet Kafka for et forsikringsselskap. Og forsikringsselskapet lever av å beregne risiko. Prosjektet til Kafkas styr er å eliminere all risikoen. Prosjektet er å skape en fullstendig trygg verden hvor dyra kan leve lykkelig og sorgløs. Men jo mer de forstår og jo mer de vet, desto flere mulige farer oppdager dyra. Så Nå må jeg avfrunde, for jeg har bare fått 20 minutter på meg. Så hva har dette med meg eller med oss å gjøre? Jo, som Kafkas Dyr har vi vært opptatt av å skape inntrykk. Og lykkelig tilværelse. og Som Kafka-styr så står vi nå overfor en usynlig fare. Vi gjør alt for å beskytte oss. Vi stenger grenser, skoler og kafeer. Vi spriter hender, vasker vesker og handle handlevogn. Vi holder avstand fra kolleger, venner og familie. Vi lærer å frykte våre medmennesker som potensielle bærere for den usynlige sykdommen. Vi installerer til og med apper som lar oss overvåke oss. Vi følger med på nyheter, infeksjons- og dødskurver, beregner hvor det er trygt og utrygt å ferdes, men uansett hva vi gjør, og uansett hvor mye kunnskap vi akkumulerer, dukker det opp nye farer. Hva skjer med huden vår av håndspriten? Hva skjer med barna som ikke møter venner, eller rusmisbrukere som ikke får et tilbud? Kan vi stole på vaksinen når den kommer, og hvilke bivirkninger kommer den til å ha? Hvilke konsekvenser har Konkursene, og hvordan vil verden se ut når presidenter som Trump og Bolsonaro er ferdig med sine herjinger? Og det er derfor Kafka snakker til meg akkurat nå. Takk.